du enig med Sivert Bjørnstad at norsk landbrukspolitikk er kommunisme i praksis, eller mener du at den type uttalelser er respektløs for de som produserer maten vår? Jeg ser at bøndene er misfornøyde med det de får. Jeg ser at folk går i butikkene og betaler 25% mer enn det de gjorde. Jeg ser at du lovte at det, eller i hvert fall partifeller av deg, at det skulle komme drivstoffprisene på over 20 kroner literen, så kunne ikke dere sitte i regjering. Det er bare nesten opp i 30. Jeg synes det er skam hvor du er skuffet velgerne dine, medlemmerne dine, hele det norske folk, og jeg synes du er frekst å prøve å stå her og si at det er Men la det deg bare, det som er litt fascinerende.